Vi har akkurat nå vært og hatt vårt første møte på Hans Nielsen Hauges minnes bedehus ute på Rolvsøy i Fredrikstad. Og det var så fantastisk å møte så mye mennesker som kom med forventning. Vi opplevde virkelig at vi hadde et aktuelt apostolisk profetisk budskap for som en oppvekk. For folket i dag, og mange var det som satte pris på det budskapet som kom der ute på Rolvsøy. Vi hadde også en del kunnskapsord som mange responderte på, hvor vi opplevde faktisk både helbredelser og forløsninger og noe nytt. Mange tårer rant gjennom de profetiske budskapene som kom, og mange var så glade etterpå fordi de hadde møtt Herren Jesus Kristus gjennom et profetisk ord hvor de fikk se seg selv som Gud så dem, og hvor det hadde blitt talt inn i deres liv. Og det var ikke bare jeg som betjente mennesket profetisk, men alle våre forbundsteam var i funksjon. Vi var en 16 stykker der nede da i teamet vårt, da Brølende Lam profetskole og meg selv. Og dette er bare starten av det vi ønsker å gjøre i Østfold. Vi kommer tilbake til Østfold da nå fortløpende hver cirka 14. dag, både torsdager og noen lørdager også, hvor vi på dagen ønsker mer, kan du si, å bygge relasjoner og komme med mer, kan du si, undervisning. Og på kveldene så vil det være da profetiske møter, hvor vi kommer til å fortsette å betjene de som også søker Gud for forbønnsbehov. Men som jeg da også delte, så er det jo slik at et profetisk ord er jo fantastisk å få. Det ser vi at Paulus delte med Timoteus, og han sa, ved de profetiske ord som kom om deg, skal du stride den gode strid. Og han sa også det at ved de ord som kom over deg, da de eldste la sine hender på deg, de skal du da ikke vanskjøtte. Så det er noen ting med det å bli lagt hendene på. Men samtidig, når det gjelder det oppvåkningsbudskapet som vi føler Gud har lagt i vårt hjerte, så er jo det sammen med den personlige, på en måte, oppmuntringsordet, det som blir en sammensmeltning for at vi da kan gå ifra å være da forbrukere til at vi blir de som er de som faktisk produserer liv omkring der hvor vi går. Men det var så fantastisk å være der i Østfold, og vi gleder oss til neste, som da blir nå om 14 dager cirka. Og du vil få en plakat her med de forskjellige møtene framover. I høst, 1. september, vil vi da gå i gang med en profetskole, da i Østfold, en modulær skole, og vi har allerede fått flere som vil søke den skolen. Det vil altså bli torsdager, hvor vi da 17:30 kombinerer da dette med bibelsk undervisning som bygger tro, aktiviseringer som faktisk da gjør at du vokser opp til modenhet utifra Hebreerne 5:14, og vi kommer også til å demonstrere ved å både forløse gaver og betjene den enkelte. Så vi gleder oss til å sette i gang, og som sagt, send gjerne en søknad, eller kanskje du trenger mer informasjon, så går du inn på websiden vår, hvor du finner mer om skolen. Så var vi da også i Skien. Vi har jo vært der nå en del ganger, og det er fantastisk å se så mange forskjellige mennesker som kommer. Vi har jo vært der nede faktisk, det blir den 6. gangen, 4. gangen vi selv arrangerer det, og jeg er forundret at det kommer nye mennesker hver eneste gang. Og det er så fantastisk å oppleve det at du får klemmer om de nesten vil kysse deg og si tusen takk for at du deler det du gjør. For det er kanskje litt på en måte, ja, det er oppmuntrende, men det er utfordrende også. Men jeg skulle ønske at jeg kunne ha hørt dette budskapet før,
Men når du deler det, så kjenner jeg, ja, det det vi trenger for at jeg skal kunne avansere i dag. Og i tillegg da, å se hvorledes det profetiske ordet med betjeningen rører mennesker, løser de fra det som var og det som for at de skal komme inn i det som kommer. Det så fantastisk å se, også den åpningen hvorledes de forskjellige forbundsteamene, vi var 20 stykker der nå på Grenland Kristne Senter, vi var der denne uken her, og fantastisk å oppleve det at det en sånn åpning. Og jeg må også takke pastor Bjørn Tore Friberg, som faktisk da har åpnet opp for at vi kan leie deres lokale, og de stilte med personale når det gjelder lyd og forskjellige andre oppgaver for at vi skulle kunne da ha et vellykket, kan du si, alt det som heter infrastrukturen rundt det, logistikken rundt det, som vi setter veldig pris på. Så det var så mektig å oppleve den Guds nærværende, og som sagt, den fredagen hvor de fleste innstilt på å reise til Påskefjellet, så fylte vi den møtesalen uten at vi hadde annonsert annet enn på vårt sosiale media, Facebook og e-post, så ser vi at det kommer en tilstrømning, for den som oss gitt dras til de møtene. Vi fortsetter møter da i da Grenland Kristne Senter den 8. april, og du vil også få en plakat her for at vi også har et møte da 27. mai, og vi har i hjertet vårt å utruste og etablere også profetskole i Skien Grenlandsområde. Hvorledes vi kommer til å gjøre det, det vi ikke helt sikre på ennå. Vi har ikke alt klart på det med da Skien, Grenland, Telemark, men det ting vi ber over, og det det vi søker Gud for. Men i alle fall, noe på gang, noe skjer. Vi ser en vidunderlig tilstrømning av mennesker som vil komme seg ned av gjerdet, komme seg ut av grotten. Noen anklager oss for at vi ikke tror at det finnes et vekkelsesfolk i disse områder i dag. Jo, det vet vi det gjør. Det finnes for det første brønner av vekkelse, som vi føler det viktig å grave opp igjen. Ting som vi har glemt, ting som ligger som en arv, og vi kan dra ut av. Og så anerkjenner vi menigheter, foreninger, organisasjoner som har fått et mandat til å gjøre det de gjør. Det jo fantastisk, men det kan jo ikke hindre at vi ikke skulle gjøre den delen vi føler Gud har gitt oss i å gjøre. Vi har fått i vårt hjerte å utruste de hellige. Vi har fått i vårt hjerte å føre de inn i modenhet ved å trene de og forløse de. Men vi har også et hjerte for de utslåtte, for de som faktisk trenger oppmuntring, som Paulus hadde det i sitt hjerte. Det ser vi i Kolosserbrevet i slutten av kapittel 1 og begynnelsen av 2. Så hadde han i hjertet sitt nummer 1 at hjertene til de kolosserne og Laodikea, og de som faktisk ikke hadde møtt den personen, at deres hjerte skulle bli trøstet. Nummer 2 var å knytte dem sammen i kjærlighetsbånd. Og 3, å føre dem inn i åpenbaringen. Og det jo viktig i dag, at ikke vi på en måte holder folket nede. De må komme opp i åpenbaring, så de kan bli etterfølgere og sannelig kunne stå i denne fragmenterte mørke verden og være lys som faktisk de som søker av hedningene et lys kan komme til. Så kanskje du skal vurdere å komme på noen møter, og det veldig herlig å se at folk kommer fra Aust-Agder og søkte møtene våre der oppe i Telemark. Og vi hadde også folk fra andre fylker når vi var på de forskjellige stedene. Så det sitter mellom ørene, om det kort eller langt. Det har litt med hunger å gjøre, litt med tørst å gjøre. Så sannelig det sånn at i denne tiden så må vi forstå oss på tidene, som vi vet, trekkfuglene, de vet når de skal forflytte seg.
De vet når de skal gå, dra. Det handler om å overleve. Det handler om å reprodusere. Da forstår man seg på tiden. Man tar seg bryet. Man tar den energien det krever for å forflytte seg. Og det trenger vi som Guds folk å gjøre. Og sannelig har vi sett det gjennom mange år her oppe på profetskolen i Øvre Eiker, at folk reiser 10 timer, har gjort det i flere år hver uke, har reist 8 timer i flere år, og 6 timer. Det handler ikke om at det er et for stort offer når man vil nedlaste himmelsteknologi for å kunne avansere i det Gud har kalt oss til. Men vi har et hjerte for Østfold, vi har et hjerte for Telemark, spesifikt disse to områdene akkurat nå. Vi har vært rundt i alle fylker og hatt mange seminarer tidligere, og vi vil bare gjøre det som vi kjenner, tro i vårt hjerte, som Gud har gitt oss i en tiltale. Så det er flere andre områder som vi kjenner også for, men alt i sin tid. Det er, tror jeg, viktig for at ikke du skal hyperventilere og ta et større område enn det som er der gitt i den hellige ånd. Så tusen takk til dere som kommer, tusen takk til dere som ber, tusen takk til dere som ønsker å ta del i dette arbeidet. Vi ønsker deg Guds rike velsignelse. På Utrustningssenteret 24/7 finner du oversikt over våre møter, profetiske konferanser og seminarer. Du finner også linker til aktuelle videoer som vi har lagt ut på YouTube. Vi forsøker også å bygge opp en webressurs med profetiske og aktuelle artikler, samt linker inn til våre konferanser og møter som vi holder. Besøk oss på www.utrustningssenteret247.no.